en hytte og ikke har adresse eller en satellittbasert GPS-posisjon, så ligger hytte i mange hytter veldig nær ute, og vi klarer en GPS-behengning. Det gir oss muligheten til å være sammen og trene, kanskje spesielt å trene på de tingene som vi ikke gjør så ofte. Når vi utfører det som skarpe oppdrag, så må det sitte i fingertuppene. Det kan for eksempel være elveredning, fjellredning eller søk i terreng. Vi er opptatt av at lege, redningsmann og pilot har god forståelse for hverandres oppgaver. Og forhåpentligvis så resulterer det i at jeg blir litt flinkere til å hjelpe både redningsmann og pilot med de tingene som er deres ansvarsområde, og kanskje vice versa. På den måten kan de jobbe mer effektivt og bidra til å redde enda flere liv. Øvelsene gjør vi så reelle som mulig. Og sørger for at våre folk har den aller beste forutsetningen for å redde liv. Jeg har følelsen av at jeg har blitt en bedre redningsmann. Uten tvil. Nivået hevet seg veldig mye, så jeg startet med det. Forskjellen er sånn, så nå er det der. For samkjørte crew er noe av det viktigste. De er hverandres assistenter, og det er tidsbesparende at alle kan litt om alt. Redningsmannen er en viktig assistent for legen ute på et skadested, og piloten kan også bidra. Så bytter vi sånn, ja. Som for eksempel til å stoppe blødninger. Det å lykkes med dette er vanskelig nok, selv for folk som har trent på det. Og uten trening så vil man normalt ikke lykkes. På vinterstid trener vi i fjellet, og vi skaffer den aller beste ekspertisen. Which allows you to be found quickly, which gives good survival chances. Vi trener med søkeantenner og hvordan man mest mulig effektivt kan grave frem et skredoffer. Begynner bare å grave i en retning og havner ned på ene foten hans. Og da løfter jeg foten og slipper foten ned igjen. Og liksom ser litt på de andre og sier, ja, altså 3 timer, det var vel ikke noe annet å forvente egentlig, han er nok død. Og så går det bare 5 sekunder, så løfter han foten. Mediene viser interesse for det vi driver med. Og alt gjør vi for å få en enda bedre luftambulansetjeneste i Norge. Og det får vi til fordi vi får støtte av våre mange medlemmer. Takket være medlemmene, så gir det oss muligheten for å kunne trene. Og igjen så er jeg overbevist om at det til syvende og sist redder flere liv.